President, dersom engasjementet i denne saken for å finne en god løsning for de mange menneskene som berøres av dette, er så oppriktig som man bør håpe og tro at det var fra Arbeiderpartiet sin side, hvorfor er det da så vanskelig å gå inn for et forslag der man ber eksterne se på de samlede konsekvensene av kabling kontra høyspent? Dette er ikke et vedtak som instruerer regjeringen om å legge kablene i bakken. Det er ikke det. Men når de underliggende etatene åpenbart sliter med egen kompetanse, og det har jeg også litt respekt for det er ganske vanskelig, det er nybrottsarbeid å kunne gå inn i nytte kostvurderingen knyttet til en så stor utbygging i dette området. Hva er da problemet med å gå inn for å trå støttende til med ekstern kompetanse på dette området? Takk.